Estou vou ver se eu quero. Godmorgen alle sammen. Bad hair morning. Bare good morning. Litt nettopp stått opp frisyr og stemme og alt egentlig. Ja, ja, ja. Men det går. Det går fint. Nå skal vi spise frokost. Og det gleder jeg meg til, for jeg faktisk sulten. Ja. Nei, jo. Og klokka 9. Og sånn ting. 10:30. Herregud, jeg har sovet lenge. Eller vi har ikke sovet helt nå. Eller jeg har sovet helt nå, mamma har ikke det. Og så har vi hatt besøk av Ståle på morgenen, og jeg klør i øyet, og alt er bra, alt er bra. Nå har vi nettopp vært på sommerfest, og jeg var, eller sommerfest, det var julibord, kaller vi det. Og jeg var på vinnerlaget i rebusløpet, så vant jeg en blomst, og den her var utrolig fin. Det blir litt matshopping i Sverige i dag, som dere sikkert har sett i dagens video. Men det ble jo et par andre ting også. Ja vel, skulle være lettere saken gjort. Guro kjøpte seg noen DVD-er. Hun kjøpte seg Fast and the Furious. Nei, Fast and Furious. 7-59 kroner. Guro og Robin og Kenneth syntes det var helt forferdelig pris, for de har vært mye mer. Fikk jeg beskjed om. Så kjøpte vi den nye innspillingen av Fantastic Four. Den, jeg synes faktisk den filmen her var bra, ja. Vi så den på kino, gjorde vi ikke det? Og så Pitch Perfect 2. Det er jo ikke så lenge siden den kom. Eller er det bare jeg som liksom har ikke gått? Det er en stund siden den kom. Ja, for at den koster liksom 59 kroner allerede. Det er jo helt sykt. Så fant jeg den her som er en av favorittshampoene mine, det er Matrix Total Results So Long Damage. Det her er den shampooen som jeg oppdaget etter at vi hadde vært på Nikita frisørsalongen på Charlottenberg Shopping Center. Så fikk vi den her i en goodiebag, og nå har jeg fått helt dilla på den. Og de hadde sånn tilbud, så det var 2 for 3. Så nå har jeg kjøpt meg 3 flasker, eller? Det er 3 for 2, heter det ikke 2 for 3. 3 for 2, ja. Ja, ja. Det. Ta 2, betal for 3. Super, super deal. Så nå har jeg masse av den shampooen, og en sånn flaske holder faktisk veldig, veldig lenge. Den er, de er veldig døye, men du har kjøpt noe annet greier her også. Mm. Det her er Repair Rescue Spray Conditioner. Skal du prøve den igjen? Jeg bare tenkte jeg ville ha en mindre flaske til når jeg skal for eksempel sove hos deg, eller skal bort da, så skal jeg dra med den store flaskaen din. Sant. Lurt! Det er tid for kveldsmat, og jeg skal spise Saint Agur. Jeg vet ikke om det er sånn man sier det. Men det er en blåmuggost. Åh, jeg er helt dilla på de ostene her. De er så utro. Og jo sterkere han smaker, jo bedre er det egentlig. Var det det du og Robin stod der vi snakket om i butikken, liksom? Ja, vi diskuterte veldig blåmuggost. Og så til den så skal jeg ha en sånn fikenmarmelade, for det er veldig godt til den sterke, sterke smaken her. Og kjeksen jeg skal bruke er disse rugkjeksen. For de er utrolig gode, og de er veldig tynne, så de tar, altså de tar ikke så stor plass. Altså, de er veldig tynne og fine da, for meg å spise. Så nå skal jeg kose meg skikkelig. Min kveldsmat blir egentlig bare et par skiver med den her. Det er en sånn salami-chips som jeg fant. Jeg tror ikke, altså, de kommer, jeg tror ikke de er sånn fritert eller noe sånt. Jeg tror de bare er liksom skjært som chips, som de kaller det. Men jeg så dem i butikken i Sverige, så det synes de så litt god ut. Så jeg tenkte bare jeg skulle ta 3 eller 4 stykker sånn, for jeg er ikke sånn kjempesulten. Mens Guro koser seg med
blommegossen sin, for det liker ikke jeg, så det skal ikke jeg ha, for å si det sånn. Heaven, Pia. Heaven. Jeg kan vise dere hvordan jeg spiser det. Hvordan jeg spiser det. Dere skjønner hvordan jeg spiser det. Hei, forresten. Jeg tror ikke jeg har sagt hei i dag. Og jeg var jo ikke med i vloggen i går. Jeg har vært på kjærestebesøk hele helgen. Noe som har vært veldig koselig. På... Ikke en dag i dag, søndag. På lørdag så var vi en tur i Son og spiste på Café Oliven. Vi delte en nachos. Det var veldig godt. Men vi hadde jo tenkt å reise... Vi ville reise til Son fordi det var så fint vær og sitte ute og kose oss og sånn. Ja, det begynte å styrtregne så fort vi kom fram til Son, så vi måtte sitte inne. Og når vi kom ut og hadde spist, så stekte jo sola. Vi bare, åh, timing, people. Så... Men, det var veldig god mat. Skal vi se. Prøv ikke... Sånn. Og så er det bare å hive inn på. Mm. Da sier vi god natt. Tusen takk for at dere så opp i dag. Pia og jeg har begge to hatt en veldig koselig helg. Selv om vi ikke har vært så mye sammen den helgen her. Vi setter veldig pris på at dere så på. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Håper dere får en kjempefin dag i morgen. Og så ses vi i morgen med nye videoer og mer moro. Tata.